Og det ferdig at ta seg ut fra 17 helt av første kapitlet i Johannes evangelium. Det vil si fra vers 29 til 2,5. Og vi kunne bøyta hese 17 heltene av kapittel 8 opp i 2 og si at den fyrre helten av 17 heltene det framalt her tog at Johannes døyper stender ut i øyemørkene, og den 17 helten hentan at Jesus saunar nekrar lærersveinar seg. Jeg skal lese de første versene her fra vers 29 til 36, og det sender såleis. Dagen etter så han Jesus, altså til Johannes døyperen, han sa Jesus komma til søyn og sier, «Hikk lampgods som teker bort sin tømsins. Hesen han som jeg sier om, etter meg kommer med avur, som kommet undan mer, tog han vær åren er. Jeg kjente han ikke, men fyrir at han skulle være Israel åpenberaver, jeg kommet og døype i vattnet. Og Johannes vittnar og sier, jeg har sett andan dela nere av himmelen som du, og han var verande iver honom. Jeg kjente han ikke, men han som sendte meg døype i vattnet, sier vi meg, han som du sars andan dela nere iver, og vera verande iver han som døyper og i høyleie andanon. Og jeg har sett her, og jeg har vittna at hesen sånne gods. Da en etter stod Johannes aktor her, og 2 lærersveinar hans her. Han hukte av Jesus som kom gengande og sier, «Hikk lampgods». Jeg skal stekke her først. Lykke til hese versene. Og i det første, 20. versen her, så her løser vi dette her, at Jesus kom til Johannes ut i øyemørkene, og Johannes pekar av han og sier, «Hikk lampgods som teker bort sin tømsins». Jeg husker om at her, først som stender om at det sender dagen etter. Det sender en nekra fer i Johannes evangelium, som Johannes brukar, trutja ferer, og i hesum kapitlen sier han, dagen etter. Her, og eisen i vers 35 og 44. Jeg har lyst til anker bibelgranskere ferdig til det at i sin første kapitlen han fevner om tjei deier enn viko. Det har vi så ikke, vet ikke alt sikkert, men hesen her dæveren vil sagt å være at han annar dæveren til han sier dagen etter. Så her og han sier det tror jeg så her er for en 4 deier som omfattet her i Johannes evangelium. Dagen etter. Hetta minner noen av tøyene som fer, og vi kan kanskje si at på tammaten at vi har dagen det, dæveren og jar, han færen, dagen og morgen, han kjenner av det ikke, men dagen og det har vi. Og hesen dæveren dagen etter og jar, selvvandet. Og så kan spurningen til okken være og det, hvordan bruker vi henda dagen, og få vi nekran dagen etter at rett hesen. Men det var også sagt om den her kapitelen, første kapittel i Johannes evangelium, at han fevner om nek møyra enn 4 dager, eller 6 dager, eller en viko. Han fevner om atlan even løykan. Vi kunne si fra evenon til evenar. Han byrjar jo vi hesten her, som vi hørte senast, og i opphavet hver året. Han byrjar i opphavet, og han endar i vers 2,5 her Jesus sipar til akterkomsøyna, det skulle komme akter til, men mitt og i hesen evenløykanon levde Johannes apostel, Johannes døypare og lærersveinane, som vi leser om i hesen kapitlen. Men eisne vit liva mitt og i hesen evenløyka. Vit og vi, gode og kattla okkon, lyganek som tøyr og tei som nevnt her. Spurningen høyra vid kattlansara, og de som høyra kattlansara, de har eisne en oppgave fyrir herran, herra gjørende, lykka som tøyr, eller tei, som han kattla i. Så leser vi dette at dagen etter, så sa han Jesus komma til søyn. Etter en ometelige underfull hoksan, vi tåsa ofta om dette at komma til Jesus, og til eisne pura rätt och gott att säga, men rent och vero så är det han som kommer till okkara. Han är kommit till okkara.
og kvendt kommer han vi sine nøye, sine omsorgan og sine karlega til okkara. Vi har bare at jeg møte og glede okken ui hesen her. Og et ligla vers som i Johannes evangeliet, det dette som vi har hørt framme søgnast, hver han sier at så mongon som tåk og møte i hånden, gav han mått at være bøtengods. Jeg umynde meg dette her, at det har vært øyelig spennende til Johannes Døypara, hentan dagen, han at nu skulle det være, nu skulle han oppleve, han har en finnes en åpenbering, og en affærtan av tog, som annars de favo hadde finnes affærtan av at Messias var kommen. Han som det hadde lyst om i Gamla testamentet, og i skriften som skulle komme, og som det var så nek som ikke skilte. Johannes har finnes en åpenbering, vi lukker komme akt til det, men nu stender Johannes her, og han slipper av være hesen, som skal boa fra hesen, og åpenbæra til for mennesken, at hesen som var boet etter, han skulle komme. Og nu kom han. Og hva sier så Johannes, ta i han, ser han, jo hettar, og metallig underfotla, hikk lamp Guds som teker bort synd heimsins. Han pøyka Jesus, hikk, så kjøtt som han så han, så pøyka han av Jesus. Og lett meg si at her øysene måtte ikke at gjøre at pøyka av Jesus som øyneste vøvn og øyneste frelsere, øyneste frelsere og i hesen heime, for at vi kunne komme heim til himmels, til Jesus Kristus. Og så sier Johannes etter, hikk lamp Guds. Lamp Guds, hva kallar Johannes Jesus lamp Guds, kunne vi spyrja. Hva ikke heldur hikk konkur kongana, etla hikk sonur Guds, etla hikk frelsar i heimsins, etla kanskje stort sagt, hikk, nu kjemur god her, så det var det jo det var. Men han kallar han for lamp Guds, og det var sjølvande ved noen av sin endamalle. Han har finnet åpenbæra, hettar at her kjemur han, som skal gjøre verset av Golgata krosset, som Gamla testamentet talar om. Jødene tar kjent og vel til offerlampe ur Gamla testamentet, og som blev dripen fyrir folksens synder. Men lampen i Gamla testamentet kunne du ikke teka bort og synder. Det var bare øyn. Det var bare mynter, eller uimynter, eller avmynter av de sanna lampen som skulle komme. Og Israels folk, jødene, de kjente vel søvnene, som sagt, ur Gamla testamentet. Vi kunne nevne onker ting. De kjente vel søvnene om Israels folk, som var fria ur Egyptalandet. Hva hendte da? Lampe var dripe, og blået ble smurst av dora stavner, og de kjente vel til hettar at de kunne fære ut i Egyptalandet, så kom dess angelen ikke her, så lampe var, eller blået var smurst av. De kjente vel søvnene om Abraham og Isak, og i 1. Mosebok kapittel 22, vi leser om det her, at Abraham fikk jeg vet at han fra gode, at han skulle fære offra sånnsøyn, som var av metallige tungt for han å gjøre, men han var gode løyen, han fører sted, og med han da genga, så spyr Isak, pappasøyn, her eldre å brenne, men hva lampe til brenne offre? Og ta sværer Abraham, her, og i 1. Mosebok kapittel 22, vers 8, God skal sjølver sutja til å få seg lampe til brenneoffre, sånn av møyen. Så det var også en profeti midt i ødelnes nere som Abraham nevnte, at God skulle selv sutja til sanna lampe som verilig kunne frelse mennesker ur synd og ur evig deia. Vi kunne også teka 8-3, Esaias, profeteren som profeterar om den kommande Messias, og vi kjenner vel til som stender i Esaias 3:3 om lampe, og her stender i kjenta verset, han var ytla ved færen, og han bærta stytler. Han lät ikke opp munnen, som lamp, og i være løytasted av være drype,
og som sier og i teger ta det røyta han. Han let ikke opp munnen. Men hetta lampe som nu kom gengande, hesen mæveren som nu kom gengande ut i øyemørsene, og som Johannes fikk det veldig fremmedkjøretten at tale om. Hetta var et helt annet lamp. Hetta var lamp Guds. Hetta var hitt sanna lampe. Nu var det kommet. Han var kongerkongene. Han var soner Guds, og det. Han frelsar i heimsins. Ja, han var god sjálvur som kom. Men Johannes hei hent en grøya vittnesbord. Hette lamp Guds som tekur bort synd heimsins. Jesus Kristus en frelsare. Han ønsker å frelsa mennesker. Han kom å gjøre det som ikke annan menneske kan gjøre. Han tok syndene av seg sjálvan. Peter sier såleis, og som vi også leser i hessen kapitlen, som ble lærersveiner hans, han skriver 2 brøv, og til fyrre skriver han i kapittel 2, vers 4, her, om Jesus som sjálvur bær synder okkar og allikaven synen oppa treie. Her gjør de han så bøt for i atler synder heimsins, og han teker det her bostor. Han kastar det her ut djup havsen, som det stender ena seg. Han gløymer der syndene som vera fire djuvnar. Og ta det stendur at han teker bort synd heimsins, så merker til korsene ikke synden lika som seg sjálvun bare bostor og gløymt, og vid utan neka fire djuven. Nei, det helt grøyt fra Nudja Testamentet, og eisne ur hesen kapitlen, som nevnte i Johanne, at vi må teke møter, så mongon som tåk i møte, gav han mått til å være bøten Guds. Men, vi har ikke annet gjøre enn å teke møter. Alt annet gjørst. Vi kunne kanskje si det på den måten, at fyrre seilen til himmels, han ligger til røyer, til avhentingar. Så kommer vi til vers 3, og her sender hesen han, som sier om, etter meg kommer med som kommet undan meg, til han var arene. Johannes sier, rent over just det samme som stender i vers 15 i sin kapitlen her stender, Johannes vittnar om han og råpar og sier, hesen han som sier om, tann og kommer etter meg kommet undan meg, til han var arene. Det nok så løyem, og han endertek det. Videre jo til fra skriftene at Johannes døybare, han var et halvt år eldre enn Jesus, men han ei mjukur, og han viser at hesen her yngre personeren som menneske og som mæver, han var hin evige. Og han forvujere, hvis vi hittar etter vers 31, og det samme som stender i vers 33, han sier at tverfer hettar, kjente han ikke. Hva mener han vi? Han hei helst kjent han, helt fra smadrunge, og som vi var inne på i det første bibelommet som jeg hei, at tar vår og sysna bød, men allikevel sier han ikke min tverfer her, jeg kjente han ikke. Men i middelen vers 31 og 33, hva han sier at her stender hetta verset, og til vers 32, at Johannes vittneie og sier, jeg har sett andan delane av himmelen som du og han var verande iver honom. Og her skipar Johannes til det som har hent åren, at som han annars ikke skriver sjálfur om, men det som stender i hinnom, omkring av hinnom evangelien, at Jesus kom til Johannes ut i øyemørsene og let seg døypa, og ta hent det her at anden kom iver han, lika som en dua. Og jeg trykker at ta var det at han fikk en nødja fætan, en åpenbering, hvor verilig hetta var. Hette han, hette Messias, han spaltan ved en som smadronker aller helst, kjente en jøkken ungdommen, og tar det å være gode viner, men henta det igjen, ta han døpt igjen, ta fikk han disse åpenberingene, hette møyra enn bara Jesus, tresmyren ur Nazaret, hette frelsar i heimsins. Jeg kjente han ikke, sier han, men han som sendte meg å døypa, i vers 33, men han som sendte meg å døypa, og i vattnet sier vi med, han som tusast andan delan i iver, og vera verande iver, han som døyper og i høyla i andan. Og det var
hentan händer som jag just nämnde. Och han säger detta att han som döper i heliga andan, han som veru frelstor, han som teker emot Herren, han veru döptor i heliga andan. Han får heliga andan in i sig. Och så säger han vidare i vers 4, och jag har sett det, och jag har vittnat att hesen sonen Guds. Jeg har sett det, sier han. Jo, jeg kjente han ikke, men nå har vi sett det. Og en åpenbering. Hettar sonen Guds. Hesen sonen Guds. Så kommer vi til vers 35, og hva det sender her, samme som jeg nevnte i Johanne, dagen etter stod Johannes aktor her, og 2 lærersvøyner hans her. Dagen etter, neste fyr, da stod han aktor her. Det kan også si om Johannes, at han visste dette trofeste, at den ene dagen stod han her, dagen etter stod han også her, han var trofastor i fyrte kattle som han har finnet, og Joe Gertor at han stendur og 2 lærersvøyner hans her. Det var vanlig ta døven, at slutje menn hadde lærersvøyner, og han har også lærersvøyner, og her stand 2 sammen ved noen. Og hva gjør Johannes ta? Jo, han gjør ta samme. Han viser til Jesus og sier, hikk lamp Guds. Vittnesboren blevet stittre. Og i jar sier han, hikk lamp Guds som teker bort syndheimsens, her viser han å hente mannen, hikk lamp Guds. Hette var en stort vittnesborer, vi 3 åren av føreskon, men han har en veldig virkning. Det ikke alltid det nekve årene som gjør at at mennesker være frelst, og ta lenge pratikerne, det kan være noen få år, det kan også bare være 1 år eller 2 år, at mennesker får så åpenberingene og være frelst. Men, hadde jeg en avløying for Johannes, at han gjør det her. Vi leser vers 6, lærersvøynene bager, altså tar Johannes, tar hørt år hans herre, hva så? Tar for at av Jesus. Og dette viser bare til at Johannes var en avskjølsøker med vår. Han kjente seg kall, og han kjente hver han, og syna støv. Det ikke større en tøtning om disse lærersvøynene rymte fra hånden. Det har han ikke i hva så vi blir glad for det, men at tar for at av Jesus. Og det her vi må fære. Vi skulle ikke fylke mennesken, vi skulle fylke Jesus først og fremst. Og så leser vi det vers 8, 9, og 1. Ta vente Jesus her, og da han sa det kom at noe her, sier han Victor, hva vil jeg dit? Ta svære av honom, rabbi som utlagt mostare, hver hever du tilhalt? Jeg halte at så vekker, ta vente Jesus her, ta vente Jesus her, Jesus vente seg alltid til torra, som kommer til hans herre, som kommer at han av honom. Det så omettelig størst og godt at gjøre til. Jeg minnes at vi leser øysene om i vers 22 her, som vi leser i Johanne, at han sier at Johannes døyper sa Jesus komme til syn. Jesus kommer til okkara. Og her venter han seg til torra. Jeg kommer også om Abbamoen som plattet tala, og som mer enn ena for seg her at Jesus, han alltid han fyrre. Og det har vi ofte også om, og til størst, og til verden, han kom her nyer. Men, så spyr han, tar en spørning, og vi kan kanskje undre hvordan lysen river hva han spyr. Han sier, hva vil jeg dit? Selv om du visste Jesus hva han ville, han visste alt. Men han ville ha tøyre å si det selv var. Hva han ville. Og vi kunne kanskje også spyrja, og jeg kan spyrja med, og du kan spyrja til, hva vil jeg vite ved Jesus? Hva vil jeg? Hva vil du ved Jesus? Vil jeg best hava vi an gjøre, og stendur og vi der nei, etla fylgja vid honom, for at hava et daglig samfella vi han. Og ta det lærersveinene, på en av veien takk at høver, sier Rabbi,
hver hev du tilhalt? Og i hesten her sværen og viser tar at har hørt et ønske om å være tja Jesus og lære møyre fra honom. Ta meg langtist etter at jeg var samfunnet vi han. Hvordan det vi okkon? Hvordan det vi til som høyre dette her? Langtist her etter at jeg var et daglig samfunnet og vi gjør motgångt og vigångt sammen med Jesus. Vil du være i tilhalt i hans herre? Og så det Jesus sværer hun tar imot hentet spørningen. Han sier Vittar i vers 4, kom jo suttje. Og så stender tar kom og ta og så hver han i tilhalt, og tar vår tja honom tanndegen, til hver tutsjenta tøyma. Det her som Jesus sier vi sånne eller hesa på lærsvennen hentet degen, kom jo suttje. Det nok først for Johannes evangelium, det ikke sørste for at det stender det her, det stender nekra for at kjell, en tver for gosser, kom jo suttje. Hva ligger du i sånn her? Det jo en vittnesbord. Og vittnesborden hesen at det må opplivast. Vi må selv oppliva det her. Kom jo suttje. Sporna kyrkjen vil kanskje ofta sett vi god og om frelsena, og vi tar hod til at argumentera og at tjekkast om det her, og færa lengt ut i misting, fyrir at grøya mennesker fra at han den rette, og men kan det godt, men kanskje ofta færa vi for lengt, tog at vi må si av mennesker, komme og suttje. Komme og røyne Jesus. Vita om det ikke passar til som stender i skriftene, og til passar. Og vi leser at har vært tja honom tanndegen. Tanndegen var nå mykje tanndegen. Men tar vært tja honom langere enn til videre ved øysene. Men vi kunne si at vi kunne annan, takk en dag sen vi jese, til nå mykje. Så kommer vi til det 17. helten av oss her, hver han fra Saunes av lærersvenner om seg, og vi leser i vers 41, andre av tøym bavene i hørdu til som Johannes sier, og 4:18 av Jesu, til var Andreas, bror som Peter. Det bare han som nevnt her, og hin ikke nevnt, men det aller fleste og øynemallig om at det Johannes evangelister sjølvor, som skriver evangeliet, som var hin, og som omgående nevner seg ved navnet og gjør evangeliet. Og her sier han bare annar av tøymon. Han er aller helst ved han, Andreas og Johannes. Andreas. Vi har ikke øyne nek om Andreas i evangelien. Han var bodget til Peter, og han var ikke så vel kjent som bodgen. Men han var den fyrre at hitta Jesus, og så leser vi det vers 42. Han hitte fyrst braursøen Simon, altså Andreas, han hitte fyrst braursøen Simon, og sier vi han, vi tar funnet Messias til utla Kristus. Og her har vi aktor en stort vittnesbord. Johan Støyberg har stort vittnesbord her. Her det Andreas, som ikke sier nekka anna vi Peter Bodjasøen enn dette her, at vi tar funnet Messias. Og derfor tror jeg kommer vi si at det ikke alltid er årene som skulle til. Vi leser i vers 3-4 at og han får til Jesus vi honom. Jesus hukte jo på han og sier, «Tu er Simon, son Johannes, tu skal øyta Kefas, til utlagt Petrus.» Og han får til Jesus vi honom. Det så omedelig verker setninger, og en vøker gjør affæra til Jesus vi menneskene. Og det også en ting som vi ikke tar vi prater evangeliet, at få mennesker å komme til Jesus, affæra til Jesus vi menneskene, og vi kunne ikke si annet enn det som Andreas sier hendt den dagen, vi har funnet, jeg har funnet Messias, hin salvaja, Jesus Kristus, som døde for meg ut i Golgata krosset. Men vi leser mest om Peter, som ble en av løyerne, og som Jesus på en av veien langt og her nevner som Kefas, Petrus, kletteren, som ble løyeren til apostelen at han av Jesus var Fernheim. Men vi kunne kanskje huske at Andreas, mannen ikke ferdig få lykkes å være lønn som Peter i himmelen, tar vi huske om dette, hva han gjør det vi
Bodjasun. Og i vers 44 og 45 og i hessen her kapitlen leser vi dagen etter, for 3 for leser vi til, atlai han, altså Jesus, er ferdig til Galilea, og her hittar han Filip. Jesus sier vi han, fylg mer. Filip var ur Bethsaida, bøynon som Andreas og Peter var ur. Dagen etter, 3 og her kommer en kall til en nødjan person som øyder Filip. Og det stender et stort kall, fylg mer. Kallet til tøynemoen. Hvordan det vi her? Fylgjer du Jesus? Han kallar til. Her stender ikke Filip gjør det, som Jesus sier, men det skilst av versen 18, og vi leser her at han gjør det bøyna veien av en salare vinnare. Tøy, vi leser, og jeg skal lese fra vers 46 til 1,5. Filip hitte Nathanael, og sier vi han, vi har funnet han, som Moses har skrivet om i lovene, og profetene vi, Jesus, son Josef ur Nazaret. Nathanael sier vi han, kan det ikke godt være ur Nazaret? Og så det Filip svarer etter det her skjema. Kom og sutt. Jesus sa Nathanael komme til søyn og sier om han, hikk, hette sannelig av Israelsmæver som ikke svikoi. Nathanael spurte han, kvene kjenner du meg? Jesus svarer i honom, Arren Filip røpte til, sa jeg til meg at du varst under figetrænen. Nathanael svarer i honom, Rabbi, tu soner Guds, tu konkur Israels. Jesus svarer i honom, trus du for til at jeg sier vittig at jeg sa det under figetrænen, du skal få assutja til i større enn hetta. Ja, her har vi så hentan her mannen, en annan mann, som vi kallar for Nathanael. Filip, han fyllde Jesus, og han ble bøyna ved en som førte til en annan, og fortalte honom, og sier honom fra om Jesus. Så kjøtt kanskje bøyna veien til han hitta en annan person, Nathanael, så sier han, vi har funnet han som Moses har skrivet om i loven og profetene, så framveis. Nathanael, det var heldig til at Nathanael den samme lærersveineren som seg i evangelium vi kallar for Bartholomeus. Og Filip, han kjente gamla testamentet, og han har jo eisen boi etter Messias, og nå var han kommet. Det var en stor glede til han kunne fortalt det her for Nathanael. Men Nathanael, han var ikke så øyelig sikker og isen her på en av veien. Han var sånn ildgrona samer og ivande og sier, kan det ikke godt være ur Nazaret? Nazaret var en lytel og tytningarleis og bøyer ta døven, og han ikke øyelig godt år av seg, vi har sagt. Men Jesus var oppvaksen i Nazaret, og tog var det sagt at han var ur Nazaret. Men vi så ikke til at Filip rønte være gjerda retta. Han fer ikke ut i å tjekke vi Nathanael om det her, som skeptikeren, kan vi si, ildgrona samer og ivande. Han sier dette, kom og sutt. Det er samme som Jesus selv har sagt, vi hinner på her. Og så leser vi dette. Som jeg leser, at Jesus sa Nathanael komme til syn, og sier om han, hikk, hette sannelig og Israelsmæver som ikke svikoi. Og da han så sier, jeg har sagt det her, så spyr Nathanael han, hvem kjenner du meg? Og Jesus sier vi han, Arne Filip røpte til, sa det under figetrænen. Men Nathanael undreis iver at Jesus sier vi han, at hette mæver som ikke svikoi. Men her lærer okkon at Jesus vet og kjenner alt om ødel. Øysene om te og meg. Og han sa henta mannen, og han sa hans dikter, han sa hans hjertelige, og øysene hans tråan,
og hans røyelighet, hans ærlighet, og til det han sier vi han på denne veien. Og ta det at Nathanael kommer vi her sånn her vittnesbordene, og som en jottan, i vers 12, Rabbi, tu soner Guds, tu konger og Israels. Jeg vil så fegin at hesen setningur, hendan jottan, kunde satsa djupt og hjärsta til øynene og kvarjon. Jeg vil djeva gode, frelser okkara til attor som han har givet okkon. Han har givet okkon frelserna og i sånne søgnen og i affære og Golgata. Og vi sier etter, to sånne gods, to konger og Israels, så vera vi frelst. Og det ble Nathanael hendan dagen, han ble en lærer for en Jesus, og Jesus vera i honom. Trus du fyrir at jeg sier vi til at jeg sa det under figetrænen, du skal få suttja til større enn etter. Og så kommer vi til sørste vers 2, her da stendur. Så sier han vi han, sanneliga, sier etikkon, til skulle få suttja himmelen åpnan, og ønglar god støye opp og færa nyer i menneska siden. Og her sier Jesus nekka ometalliga tøytningar mykje. Ta han brukar hes i årene, sanneliga, sier tikkun. Ta vita vi til at han kommer i nøkron som verst at lusta vel etter. Og det en tøytningar mykje på. Vi skal også legge mest til at han gjør det brøyare. Han er i tåsa vid Nathanael, og han sender en tøy som versen at han sier det vid han, men så sender at han ganske hikker rundt om omsitt til de som stod her, mulig har det vært andre folk, og sanneliga, sier etikkon, til skulle få himmelen, så ikke himmelen åpnet, og så framveis. Og heita som Jesus sier her, heita skipar til det som jeg nevnte i Johanne, ta Jesus skal komme atter og teka öll heim til søn som har tro av han, og enklene vera til hjelp, og her vera en kan man säga, en stige opp til himmel, så han kanskje husker om det som stender i gamle testamentet om Jakob, som drømte om hentan stigen, men vi skulle søtje himmelen åpnan, og vi skulle fære heim og vera til honom. Og tog hesen kapitlen, kan man säga, fra ærmeløyka til ærmeløyka, og mitt i hesen ærmeløyka og vid, to som lustar og høyrer, og sørst, og hva gjørst du ved Jesus? Kjemmer du til hans herre, etla kvært. Så må Herren sikna og være vi og hjelpa. Vi skulle bia saman. Gå feir, vi takkar deg fyrir at vi da kunne være atter her og i dag. Den bibeltøyma og i Iktus, og takk fyrir åretøyt, og takk fyrir at vi kunne åpna det og lese ut og sitte hvordan underfulle frelser til erst. Vi legger oss tøyner hentor, vi legger alt det i tøyner hentor som har lusta og i dag, og høyra og sitte. At de må sikna kvann øynstakan, sikna hver sted og hver stov, og her det sitter inne feir, og jeg beder om at mennesker må vente seg til tøyn, komme til tøyn og være frelst, og sitte, og komme og sitte hvordan underfulle til erst. Da ber vi det om, og takka til her for alt. Og Jesu dyra bæra navnet. Amen. Og derfor er jeg også at synsja en sang, og det skal være en sanger som, det skal være en sangeren som byrja såleis. Hver djevor til hjärsta mot sælasta fri, best Jesus, ja øyna Jesus. Hver djevor til hjärsta mot sælasta fri, best Jesus, ja øyna Jesus, og hver tannklettor stie med vi. Best Jesus, ja øyna Jesus. Best Jesus, best Jesus. Best han djevor sjalen lukko og fri.
oi rætt kan ta siast, men tå kan oi tiast, kvør vinur ui mer Jesus. Kvør øyur hitt vatne som vetja kan dei, bæs Jesus, ja øyna Jesus, kvør djevor ui øye mør sjalene brei, bæs Jesus, ja øyna Jesus. Kvør djevor mer kvult, ta ui salen mau, bæs Jesus, ja øyna Jesus, og kvør åtte hjelp, ta ui trångtor stå, bæs Jesus, ja øyna Jesus, bæs Jesus, bæs Jesus, bæst han djevor sjalene lukko og fri. Oi rætt kan ta siast, men tå kan oi tiast, kvør vinur ui mer Jesus. Ja, kvør mun stjørna ui myrskast natt, bæst Jesus, ja øyna Jesus, kvør kjemur og tekur med heim til sin brott, bæst Jesus, ja øyna Jesus, bæst Jesus, bæst Jesus, bæst han djevor sjalene lukko og fri. Oi rætt kan ta siast, men tå kan oi tiast, kvør vinur ui mer Jesus.